Vikingskipshuset. I Vikingskipshuset det best bevarte vikingskipene stilt ut. Skipene ble funnet I tre store gravhauger, hvor det var satt ned for å være farkoster for sine rike eieres siste reise til dødsriket. Osebergskipet ble bygget omkring år 820, og brukt som gravskip for å mekte kvinnen og hennes tjenerinne I 1834. Skipet bygget I eik og 21,5 meter langt og 5 meter bredt, inkludert styrmann og utskipper. Det nødvendig med 32 mann for at skipet skal være fullt bemannet.